Vi voksne er flinke til å fange opp hva barna prøver å si. Men det er ikke alltid at andre barn er like støttende og tålmodige. Mange av barna som strever med å bli forstått, blir oversett når de tar initiativ til dialog og språklig kommunikasjon. Gjentatte nederlagsopplevelser knyttet til språkbruk kan føre til at barn med språklige utfordringer tar i bruk negative sosiale strategier, som for eksempel aggresjon, biting, slåing, dytting, eller de trekker seg unna leken. Siden barn med svake språklige ferdigheter ofte leker alene og ikke blir værende i lek over tid, kan også dette være et tegn på at barn trenger språklig støtte. Leken kan på denne måten gi oss kunnskap om og være et vindu inn til barns språk. Dette handler om å ha blikk for barns språk med å ha øynene festet på leken. Å ha et blikk for er noe ganske annet enn å bare se. Har du hørt den engelske barnesangen om å synge en regnbue? Listen with your eyes, listen with your eyes, synger vi. Når vi lytter med øynene, så blir vi oppmerksomme på ting som vi ellers ikke legger merke til når vi bare ser. For eksempel så kan det noen ganger se ut som at barnet er i lek, men egentlig er jo på siden eller helt utenfor. Vi skal med andre ord være særlig oppmerksomme på barn som ikke er leker med andre. Nå er det ikke sånn at årsaken til at barn ikke deltar i lek alltid kan spores tilbake til språket. Og det er heller ikke sånn at alle må leke sammen hele tiden. Men når det blir systematikk i at barn utblir fra lek, leker ved siden av fremfor sammen, eller ikke blir værende i lek i det hele tatt, bør man stille seg spørsmålet hvorfor. Først og fremst må vi stille spørsmålet til oss selv. Legger vi til rette for at alle har mulighet til å aktivt delta i lek og samspill med andre, og på hvilken måte gjør vi det? Så kan vi spørre oss, vet vi hvorfor enkelte faller utenfor leken? Forstår barnet det som blir sagt? Forstår andre hva barnet sier? Bruker barnet språket i lek, og hvordan bruker en språket? Kommuniserer barnet med andre på en god måte, og har barnet nøklene som trengs?